Ja, vi i Fremskrittspartiet arbeider nå med et representantforslag som går på det med å øke fysisk aktivitet i skolen. Allerede i 2009 så var et utvalg der Marit Breivik var formann, som tok til orde for at man måtte øke fysisk aktivitet i skolen, nettopp på grunn av både at elevene sin læring skulle bli bedre, og for å forebygge eventuelle andre livsstilssykdommer i senere tid. Og det er derfor vi i Fremskrittspartiet nå arbeider med et representantforslag som går på at man skal ha ca. 1 time fysisk aktivitet i skolen hver dag i ungdomsskolen.